Dagen du lærte deg å sykle, tenkte vi på deg. De sære, såre ungdomsårene. Vi var der da livet ditt ble snudd på hodet. Og da tiden igjen fikk handle om deg selv. På ferien din tenkte vi på deg. Vi var faktisk med på turen. I alle livets situasjoner er vi der. Med råd og hjelp som gjør det gode bedre. Og utfordringene lettere å bære. Apotek 1. Vår kunnskap. Din trygghet.